is wrong with my baby's feet? Absolutely nothing. What is cool with being a jerk? Not cool. Spend my hey! I've just been downgrading. Saturday, man. Oh, man, you need to look like you're in Rush, man. Yeah. Pure Rush. Som er en tilfellig ved det vi skal prøve i dag. Yeah, man. Ja. Jeg er usikker på denne. Du er usikker på denne? Ja. Vær så god. Vær så god. Jo da, vi er i NRG Drikkmodus igjen, vi. Yeah, man. Ok, greit, ja. Se. Jeg kan ta denne her igjen. Guanabana. It's like Orange Rush, man. Ok. Gi deg. Hi, fans! Så du ikke visste det bare, så... Det er BC. Ok, ja. Jo, Pure Rush fra Soben. So. Ish, faktisk. Ja. Akkurat. Dere kjenner den kanskje fra dette her fra ute kølen. Ute bit, ja. Yes. Da vi hadde en tur på byen. Ja. Og jeg var i butikken og tenkte, har vi prøvd Sobe Pure Rush? Det har vi ikke. Og vi fikk tak i 3 av 4 typer. Ja. Mjau. Ja. Så vi begynner med hva da? Guanabana. Det høres forfriskende ut. Det høres kjempeflott ut. Så du vet det. Vi har et par katter her. Som alltid. Smells like heaven. Det minner om et eller annet. Ananas. Nei, det minner om. Mango. Mango, banana. Ja, Guanabana, ja. Som du sa. Guanabana. Nei, ikke sørt. Så, ja. Tar du en liten skatt oppi der, Vim? Yes. Jeg er ikke for mye nå, det er en liten boks. Jeg vet. Det ser litt ut som Urge. Ja. Det gjør det. Håper det smaker så bra som Urge, da. Håper det nok, har jeg som sagt. Ja, ja. Det var i hvert fall nok kulsyre. Ja, det er litt innan bitter. Det er ikke som de vanlige energidrikkene jeg drikker. Nei, det er ikke så søt ennå. Den var veldig bitter når du tok en skikkelig munnfull. Ja, han hadde vært enda bedre om du hadde hatt den helt kald. Ja. Men vi fikk tak i den siste lite. Ja. Natural caffeine, guarana. Sea buckthorn. Achai og ginseng. Står her i hvert fall. Ja, vet. Ja. Det er en kul boks, det er litt sånn bare matt og litt blank her og der og litt sånn smått. Berry apple. Bæreple. Apple! Bæreple heter det. Apple for everyone! Yee! Apple! Apple for everyone! Ok, stress. Åh, så vanskelig! Jeg vet. Hva? Hva er det? Tygge meg. Igjen. For en gang selv. Red. Red rum? Julebrus! Red ram. 2 poeng til en av dere av i panelet som gjetter hvilken film det er fra. Jeg vet allerede. Red ram. Hello, kitty cat! Jeg må tenke på hva jeg tog til hverandre igjen. Jeg husker bare at den sier Johnny. Johnny. Jack er det vel? Ja. Jack Nicholson. Here's Johnny! Nei, ja, takk skal du. Jo, ja, nok tull. Ja. Er det ikke du som etterlengta litt mer tull da?
Mjau. En som vil veldig ut. Ja, ikke ennå. Men den lukter litt sånn tranbæraktig. Litt sånn. Å, hei. Hvor er denne smaken herfra? Akkurat. Jo, sånn den røde delen av Lollipop. Is. Crash Pink igjen. Crash Pink. Ja, det er kanskje en... Vi har en pus som vil grave seg gjennom veggen her, ser jeg. Det er en lærerpus, ikke sant? En lærerpus. Skrive på. Skrive på tavla mi som jeg har på veggen. Jeg har en tavle på veggen som jeg skriver på. Ja, den var kvalmende søt. Ja. Søt? Jeg synes den var jævlig bitter her på sluttene. Forben, ingen som er skikkelig, skikkelig gode. Og den vi mangler, det skulle vi hatt her nå. Det er pink grapefruit, tror jeg bare. Senere. Yes. Vi får ta den som en tilleggspakke. Da går vi over på den nyeste, som så siden etterpå har kommet ut. Nyhet står det på toppen, så. Ja. Lime starfruit. Litt vanskelig å se i alle på huset, men yeah. Der ja. Lime starfruit. Oh yeah. Ja. Tar skikkelig av bort der, ja. Vår lille pelskledde venn. Litt alarm, hvertfall. Det skal han ha. Hei, hallo, det. Hvorfor fikk jeg følelsen av å være på danskebåten nå? Det lurer jeg litt på. Dårlig tequila. Jeg pleier ikke å drikke tequila, ja. Ja, men nå snakker jeg om limen eller kveldmålen. Det er minimalen. Ja da, lysegrønn, den. Mm. At du kom her. Gjellig. Det er flott, herlig, digg. Nice, nice, herlig. Oh yeah. Så. Ja, det lukter lime. Det. Den er grønn. Oh yeah, that's the stuff, man. Oh yeah. Ty. Jeg synes du bare har gått opp i bitterskallen her. Ja. I like it. Så det ser jo ut som det er litt sånn dårlig grønn te-aktig. Ja. I like it. I like it. Da ser vi om vi klarer å få gjøre det igjen bedre, da, eller? Ja. Jeg synes aldri jeg er gode. Så da... Så det ble helt for jævlig for meg, det da. Ja. Vi kan bare håpe. Så. Må dele brudelig. Ja, det var det jeg prøvde på. Skulle ikke ha for litt heller, men... Det var jo fint, da. Nå vil jeg at den skal komme ut med en sånn hard blåfarge nå. Blå? Hard blåfarge, på en eller annen litt. Skikkelig alkemi-greier. Ja, noe sånt. Det var kult. Jeg lyste så bare... Boom! Noe sånt. Den ble ikke helt blå, den var... Den var ikke det. Den var... Oransje. Ja, nesten oransje. Den rustet jo kanskje. Ja, det er sånn rustet. Det ble nesten kognak. Ja. Og så har vi en pus som nå stjer det fra fatet. Korn. Oh, I love corn. Korn. Må lære deg. We can have corn, please. Ja. Yeah. Yeah. Jeg lukter den berry apple. Ganske. Oh. Og jeg lukter limen ganske godt, jeg. Jeg liker limen mer. Jeg lukter ikke så mye, men ja. Åh, gulma. Det er mange smaker det. Det smaker mye verre.
Det, altså, det sier ikke mye på dette showet her, men... Nei. Det er jo... Sånn ille, det er noe vi må starte med på dass og spyr, noe sånt nå. Mm. Ille er du får det på tomme, ikke tål mer. Ja. Vil dere ha resten? Mm, nei, takk du. Bare drikk du ut. Skal det var litt for mange funker smaker min, sier jeg. Ja. Altså, det går. I motsetning til mange av de andre drikkene vi har hatt her, men det er ikke noe sånn spesielt. Ok, styrting. Oh, styrting! Ah! Ah, men du tår dette dårlig. Chug, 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 chug. Yes. Ikke vær entusiastisk nå, Sten. Nei, det er det ikke. Det var søtt. Og bittert. Godt å blande søtt, salt og chili. Ja. Nå kan vi si mer om dette her. Altså, jeg synes jeg legger alle sammen på samme nivå egentlig her. Nå er ikke for gode og ikke for vonde. Det er sånn helt midt på tre greier. Det er ikke noe jeg kommer til personlig å kjøpe. Jeg kjøper mye av det. Ja, du det har jeg sett du kjøpe. Den grønne. Grønne, ja. Nye. Den. Yes. Du og Sven? Nei, det er sånn sagt midt på tre for meg også. Sånn, alle på en? Ja. Ja. Rett og slett. Nei, men da er det bare en ting å si, da. Bare det? Ja. Uff, er det allerede nå? Ja. Hmm. Nei, ikke helt nå. Ok. Men nå da? Men nå. Ja. Da ses vi neste gang. Ja. Under hver omstendigheter. Og vi har nok mye ille i vente. Verden er foran våre føtter. Yes. Så til neste gang. Vet. Ja.